Så velkommen, Tom Henning. Tusen takk, hyggelig å få lov å komme. Du jo tidligere toppdommer. Stemmer, jeg har dømt fotball i mange år. Ikke sant? Og du har jo vært ute i noen situasjoner som... Hvor du antagelig også har kjent på litt puls og litt diverse. Ja, definitivt. Det har jeg. Hva tenker du om innføringen var i Norge og i Eliteserien? Nei, sånn som fotballen har utviklet seg, så tenker jeg at VAR har vel kommet for å bli i norsk og internasjonal toppfotball. Og så er det viktig da at man klarer å bruke det hjelpemiddel med klokskap. Og det har vel vært litt sånn varierende erfaringer rundt omkring i verden, men... Det begynner vel å sette seg litt, så jeg håper at det går bra i Norge også. Ikke sant? Du, vi skal jo absolutt snakke mest om mental helse i denne episoden her, men før vi går inn på det temaet, så er jeg litt sånn nysgjerrig på å høre hvordan en psykolog takler det å stå virkelig i kampens hete, og da tenker jeg selvfølgelig tilbake på den semifinalen som du dømte i Champions League, ja. Mellom Chelsea og Barcelona, var det ikke sånn? Stemmer, det begynner jo nå å bli en del år siden, men jeg blir minnet på den med jevne mellomrom, og det er jo for så vidt greit nok det. Mm-hmm. Men det er klart det er aldri hyggelig som fotballdommer å få mye negativ oppmerksomhet, og du har jo alltid en følelse når du ute på banen der, med tanke på hvordan ting går, og en opplevelse av kampens atmosfære. Så det er klart, når du da opplever at du ikke presterer på det nivå du ønsker å gjøre, så kjenner du jo det også litt sånn kroppslig, og både på nerver og negative tanker som kommer. Men heldigvis så er det jo viktig da å på en måte benytte seg av den erfaringen han har fra psykologien og prøve å bevare roen så langt det lar seg gjøre i hvert fall. Og det å håndtere stress er jo også en viktig egenskap for en fotballdommer, så om vi klarte det, og når jeg sier vi, så tenker jeg på dommerteamet, på den måten vi ønsket i den kampen, det får noen andre vurdere, men vi synes nå hvertfall at vi selv klarte å håndtere det på en brukbar måte, selv om en del av avgjørelsene var feilaktig. Og så er det jo kanskje litt dårlig gjort å dra frem den liksom sånn med en gang, for jeg har jo gjort litt research på deg selvfølgelig før du kom, og jeg har jo sett at du både har fått Nixon-prisen, og jeg så også et sted at du stod at du var et eksempel på en moderne, ydmyk dommer, så det er jo åpenbart at du har bidratt med mye positiv også gjennom dommerkarrieren din. Ja, vi får jo håpe det da, og så er det klart det at etter mange år så er det gjerne tabbene og de dårlige prestasjonene kanskje blir husket på for som fotballdommer, og det lever jeg egentlig ganske greit med. Jeg vet at det er mer enn den kampen i London som definerer meg som fotballdommer, og så selvfølgelig skulle jeg gjerne ønske at den var håndtert på en noe bedre måte, men jeg har også mange, mange flotte minner fra alle de årene jeg var dommer på toppnivå, så det er bare noe man må ta med seg på et vis. Ikke sant? Men du er jo faktisk også en av de mest kompetente psykologene innenfor toppidretten i Norge, og har jobbet mange år med toppidrettsutøvere. Og nå driver du også med en doktorgradsavhandling som går mer på mental helse i toppidretten. Er det sånn at historisk sett har vært mer fokus på prestasjonspsykologien og det å liksom maksimere prestasjoner enn det har vært fokus på den mentale helsen som utøvere også tross alt har? Ja, definitivt. Mm. Vi ser jo det at i toppidretten så har det med mental og psykisk helse først, kan du si, fått mye oppmerksomhet de siste årene, og man har vel mer hatt fokus på det å optimalisere og utvikle prestasjon. Men det er klart at også toppidrettsutøvere er først og fremst mennesker, og de kan jo også ha sine utfordringer og problemer de står i. Derfor er jeg veldig glad for at det både har blitt mer fokus på dette her, og jeg er også veldig glad for at jeg selv har fått lov å dykke litt ned i det gjennom et prosjekt i regi av Norges idrettshøyskole og professor Anne-Marthe Pensgaard. Så jeg håper og tror at den type forskning er noe som både vil komme, kan du si, den enkelte utøver og toppidretten til nytte. Kan du si noe om funn, eller? Ja, altså det vi ser er jo at toppidrettsutøvere, de har sine utfordringer, de som alle andre. Vi har nå kartlagt en nærmere 400 toppidrettsutøvere i Norge, og ser det at det å slite med symptomer på depresjon og angst og søvnproblematikk og så videre, det ser vi også i toppidretten. Og det er klart at det er det viktige å være klar over. Og så er det jo samtidig da avgjørende å understreke at det å ha symptomer på en depresjon eller symptomer på en angstlidelse betyr ikke nødvendigvis at du har en
har en faktisk depressiv lidelse, men det er i hvert fall ting som tyder på at toppidrettsutøvere på like linje med oss andre kan ha utfordringer i hverdagen. Mm. For man har kanskje en tendens til å tenke at toppidrettsutøvere de er litt sånn utenomjordisk sterke på alle mulige arenaer, ikke sant? Men det er som du sier, de har jo også en mental helse. Og er det også sånn at det trøkket som toppidrettsutøvere utsettes for, gjør de litt mer sårbare? Ja, det kan det være, og så er jo det også et miljø som man som toppidrettsutøver frivillig oppsøker. Ja. Men det er ikke til å komme bort ifra at veldig mange kommer jo inn i et miljø hvor det er et ekstremt fokus på prestasjon, og verdien de blir målt utifra hvordan du presterer og hva du kan vise til av resultater. Mm. Og det er klart, vi vet jo også at veldig mange toppidrettsutøvere er i en alder hvor man ofte da også kan kjenne på dette med psykisk problematikk for første gang, altså sånn i sent tenårer, tidlig 20 år og så videre. Mm. Så det er klart at en viss sårbarhet kan det være å tilhøre et slikt miljø, hvor man da blir målt veldig og vurdert veldig på bakgrunn av hva man får til på fotballbanen eller på håndballbanen eller i skiløypa. Mm. Så det er ikke til å komme bort ifra. Ikke sant? Men vil du si at det er liksom mer, det at det er mer fokus på det nå, gjør det også at toppidrettsutøvere tar raskere tak i det, eller forstår at de kanskje trenger å snakke med noen, eller? Ja, det vet vi ikke så mye om egentlig, foreløpig i hvert fall, men vi håper og tror at i hvert fall de utøverne som har behov for det, får den hjelpen de trenger. Mm. Og så er jo en av mine målsetninger med å delta i dette prosjektet, er jo også at vi skal kunne snakke om psykisk helse, på samme måte som vi snakker om fysisk helse, og at det skal være like lett å be om hjelp for en depresjon som å be om hjelp for en kneskade eller en skulderskade. Og det å normalisere dette med psykisk uhelse også. Ikke sant? Fordi jeg har i hvert fall sett tidligere det har vært noen oppslag, ikke sant, med at det er mer psykiske lidelser i toppidretten enn i befolkningen for øvrig, men det er kanskje som du sier, da, at man ikke i de studiene er skilt helt mellom psykiske plager og psykiske lidelser, og så har det kanskje blitt hausa litt opp. Ja, jeg synes nå det i hvert fall, ja. Mye av den forskningen jeg har lest, så synes jeg man har en tendens til å kanskje sykeliggjøre toppidretten i litt for stor grad. Det er mange hensyn man må ta når man gjør denne type forskning, og forskningen spriker også veldig i alle retninger med tanke på prevalens og forekomst sammenlignet med den øvrige befolkningen. Mm. Og så tenker jeg sånn for fra mitt ståsted, om det er 5 som sliter, eller om det er 50 eller 500, det er egentlig litt sånn uvesentlig. Det viktigste er å gi den hjelpa som trengs til de som har behov for det. Også at vi også da skaper et klima for at det er greit å ha det vanskelig også når du driver med toppidrett. Mm. Så det er kanskje det aller viktigste, men det viktigste sånn for min del er jo ikke nødvendigvis å sammenligne toppidrettsutøvere med andre, men at man får et kultur og et klima i toppidretten som gjør at man kan få den hjelpen man trenger, som sagt, når man har behov for det. Er det noen idretter som du opplever har kommet lenger i det å skape et klima, da, hvor det å snakke om de tingene her er mer innenfor? Nei, grunn ikke. Jeg tror det er sånn generelt sett, så vet jo det at det er et stigma rundt dette med psykisk uhelse i samfunnet, og det stigma er nok kanskje enda høyere eller større i toppidretten, og jeg tror ikke nødvendigvis at det er noen idretter som kan du si, stikker seg fram, hverken i positiv eller negativ til retning. Hva er liksom risikofaktorer, hva er risikofaktorer, sånn som du ser det, for toppidrettsutøvere i forhold til å potensielt kunne kjenne på mentale utfordringer? Det vi i hvert fall ser, hvis du skal tenke på mer sånne idrettsspesifikke risikofaktorer, så vet vi for eksempel det, og det har også forskningen vist, at det med skadeproblematikk, det er ting som kan trigge psykisk uhelse. Det å ikke prestere over tid, altså når man opplever over tid at det butter imot, det å ikke bli tatt med, det å gjøre det dårligere, kan du si, enn det man har som målsetning, er sånne ting som kan trigge en del av disse plagene. Og så er det jo også da de mer generelle, kan du si, faktorene som alle har jo sin historie, og den er med men også en toppidrettsutøver, så det er også mer generelle ting. Mm. Så kan det selvfølgelig også være dårlig klima, en dårlig trener-utøver-relasjon kan også trigge disse problemene, så det kan være både mer, kall det gjerne idrettsspesifikke faktorer, og mer generelle faktorer som bidrar til psykisk uhelse, og som er en risikofaktor. Mm. Har du noen tips til utøvere som
som kanskje kjenner at livet ikke går helt på skinner da, ikke sant? Og som er litt sånn, ja, som kjenner på noen plager, hva vil du si til utøvere som, ja, hvor livet rett og slett ikke går helt på skinner? Nei, det viktigste er kanskje å tenke litt gjennom at det er jo ikke sånn at livet nødvendigvis går på skinner hele tiden, og en del av disse reaksjonene man kan ha innimellom er helt normale reaksjoner på krevende situasjoner man står i, så det er jo en ting av det. Det andre er at hvis man merker at disse plagene varer litt over tid, og det går ut over livskvalitet og sånne ting, så er det viktig det å på en måte be om hjelp, og det vil ikke dermed si at man da skal snakke med en psykolog eller en annen fagperson, men at man kanskje har noen å sparre med, enten det er en lagvenninne, eller en kjæreste, eller en lagkompis, eller hvem det enn måtte være, sånn at man ikke sitter med dette her alene. Og så vil det også da for enkelte kanskje være behov for å få mer faglig oppfølging, men de fleste klarer jo å komme seg gjennom tøffe perioder på egen hånd. Mm. Så det er jo først når det da blir en psykisk lidelse, og det virkelig går ut over funksjonsnivå og livskvalitet, at det kanskje er behov for mer faglig oppfølging. Ikke sant? Men ikke være redd for å be om hjelp, det er kanskje det som er det aller viktigste da, i et såpass hypermaskulent miljø som toppidretten kan være. Og ha et sosialt nettverk og snakke med noen rundt deg. Absolutt. Hva tenker du om den profesjonaliseringen også som man ser i idretten? Det kreves enormt mye av disse utøverne fra veldig tidlig, eller fra mange i hvert fall, fra tidlig alder. Og sånn er det jo, så det er jo noe man må forholde seg til, og det er som du sier at man har jo valgt seg et liv i toppidretten, og det er jo veldig mye fantastisk med det også. Men ser du noe, på en måte, noe risiko over at idretten blir mer og mer profesjonalisert og kanskje blir litt mer sånn ensporet på et vis da? Ja, det tror jeg det kan være noen utfordringer knyttet til, og vi skal nok være forsiktige med å ikke dra toppidretten ned i ungdomsidretten for tidlig, ikke sant? For det er ikke nødvendigvis gunstig. Og så ser vi jo samtidig da gjennom en økt fokus på at man må på en måte satse tidlig og så videre, at man da ofte satser i en periode hvor man også bygger mye identitet. Og hvis man da bygger veldig mye av sin identitet i tenårene rundt det å være fotballspiller, rundt det å være håndballspiller eller langrennsløper, og den dagen det da begynner å butte litt imot, kanskje i litt mer voksen alder, så blir det veldig tomt, fordi at da er det på en måte ikke noe annet igjen. Så jeg tror det er viktig å bygge en god flatt plattform i bånd, hvor man både har fokus på det å ha en god selvfølelse og ha en god grunnmur, men også det at man kanskje har andre ting i hverdagen som også er verdifullt for den enkelte, da, at det ikke bare er idrett hele tiden. Og i toppidretten så snakker man jo veldig mye om 4-7 timers utøveren. For egen del så er jeg ikke noe glad i det begrepet. Jeg synes det er et begrep som ikke hører hjemme i toppidretten. Jeg synes vi heller skal snakke om 4-7 timers menneske, for det er det først og fremst man er. Og så skal man innenfor de rammene også være toppidrettsutøver. Så det tror jeg også er viktig i denne sammenhengen. Når du sier det å bygge en god selvfølelse, hva legger du i det? Nei, for min del, da, som også jobber som klinisk psykolog, så handler det om å på en måte ha en sånn passe ålreit syn på seg selv, selv om det bytter imot. Altså det å være fornøyd med seg selv, det å ha en, være litt, kan du si, vennlig og raus med seg selv når livet bytter imot, og ikke la prestasjon få lov å definere om jeg har en verdi eller ikke, sånn at man har en god grunnverdi som menneske, uavhengig av om man presterer godt eller dårlig. Da tror jeg også det er lettere på en måte å håndtere den motgangen, når den kommer. Og jeg sier når og ikke hvis, fordi at det vi ser er at de aller fleste toppidrettsutøvere vil jo oppleve motgang på ulike faser av karrieren sin. Men du, jeg tenkte på det med å bygge en identitet da, som håper å si, omfavner mer enn det å være en idrettsutøver. Altså, det er jo knallharde krav som vi har vært inne på i forhold til det å klare å prestere. Hva tenker du, kan det bli for mye stress for noen også, det der å liksom skulle, i tillegg til at du skal bli god i idretten da, og bygge en god selvfølelse og liksom ha fokus på andre ting, så blir det liksom for mye for folk da, eller for noen utøver at de også skal gjøre andre ting? Ser du at det også kan være en risikofaktor for noen utøvere? Ja, definitivt, og derfor er det jo viktig å finne en god balanse på dette her. Og min påstand er at de som blir best i verden, er ikke bare det at
de er best i verden på å trene, men de er også best i verden på å hvile og restituere. Så det er klart den balansen i hverdagen, hvor man da både klarer å legge inn god tid til trening og prestasjonsutvikling, men hvor man også har tid til andre ting, enten det er å gå på skole eller jobbe litt, eller være sammen med venner, eller hva det enn måtte være som fyller på med energi. Det får jo være opp til den enkelte, men jeg tror det er viktig å anerkjenne at som menneske så trenger vi å på en måte ha en helhet i livene våre, som både handler om gode relasjoner, det handler om å gjøre ting som er meningsfullt, og det handler om å på en måte ha et ålreit syn på seg selv. Og da tenker jeg at det er viktig at vi på en måte anerkjenner det, og ser at det å være toppidrettsutøver, det handler om noe mer enn bare det å trene, hvis det skal være bærekraftig over tid. Opplever du at det er liksom nok fokus på det der ute, blant utøvere? At de har en bevissthet rundt det? Ja, eller det er vel veldig variert, i hvert fall mitt inntrykk, men jeg synes jo det er i hvert fall en økende fokus på det. Og så er jo noe av utfordringen at trenere og andre som er en del av toppidretten har jo veldig forskjellig syn på dette her, og det synet jeg forfekter, det er jo ikke nødvendigvis en sannhet som gjelder for alle. Så det vil nok være da fagpersoner der ute også som sier andre ting enn det for eksempel jeg gjør. Og det er klart at den ulike holdningen folk har til dette her kan jo også da bidra til å skape litt usikkerhet og forvirring, særlig da for yngre utøvere når det gjelder det å tenke helhet. Ja, ikke sant? For det er klart, som en ung utøver så er det jo veldig du er opptatt av å gjøre det riktig, ikke sant? Og om ikke akkurat plisetrener, så i hvert fall prestere på idrettsarenaen, og det er kanskje liksom vanskelig å stå liksom stødig i seg selv og ta egne valg som er riktig for en selv. Kan det være litt vanskelig det? Ja, definitivt. Og derfor tror jeg det er viktig at vi voksne bruker klokskapen og fornuften vår, og legger opp til en passe mengde belastning, også for de unge utøverne som ønsker å satse, og at vi ser helheten. Ikke sant? Og du har jo vært inne på det nå, men hvis man da liksom skal sørge for at man bygger en sånn mental robusthet, da, så kan vi jo alle få utfordringer, ikke sant? Som du har vært inne på nå, men hva vil du si er, du har sagt litt om det nå, men hva vil du si er viktige faktorer for å liksom bygge en mental robusthet? Nei, en ting jeg for egen del er opptatt av når jeg jobber med både yngre utøvere, men også med toppidrettsutøvere, er det å prøve å bygge opp en, kan du si, kall det gjerne en psykologisk fleksibilitet i hos den enkelte utøveren eller hos den enkelte personen jeg jobber med. Og det handler gjerne om at man som utøver skal være forberedt på at det kommer perioder hvor det er kjipe tanker og vanskelige følelser, men at man skal klare å romme det og ikke nødvendigvis hele tiden jakte på den riktige tanken og den riktige følelsen. Toppidrett er veldig emosjonell, altså det er store høyder og det er dype daler, og det å tåle dette spennende er jo veldig viktig, mener jeg, skal man klare å holde ut i toppidretten over tid. Og så det for min del å bygge den fleksibiliteten slik at man ikke da blir satt ut hvis det blir for mye stress og mas eller vonde tanker eller kjipe følelser, det tenker jeg er en viktig bit. Og også det å forberede unge utøvere, også toppidrettsutøvere, på at det vil komme motgang. Altså, hvordan kan du håndtere den motgangen som dukker opp, enten i forbindelse med skade eller mangelfull utvikling? Det er også en viktig bit. En annen ting jeg ofte jobber med er jo verdiene til den enkelte. I toppidretten så snakker vi mye om målsetninger og hvor vi ønsker på en måte å nå. Men jeg tror også at det er viktig at vi løfter fram verdier, at hvis man velger en hverdag som toppidrettsutøver, hva skal den hverdagen handle om? Hva er viktig for deg? Hvordan ønsker du å fremstå som toppidrettsutøver? Hvordan ønsker du at de årene du er en del av toppidretten skal være? Og hvordan kan din hverdag på en best mulig måte skru sammen, sånn at den både blir bærekraftig og ikke minst morsom for din del? Men Tom Henning, litt sånn tilbake til dette som du nevnte tidligere med psykiske lidelser, opp mot dette med psykiske plager. Kan ikke du si litt mer om forskjellen, og hva snakker vi om da egentlig? Ja. Nei, det vi ser der er at veldig mye av den forskningen så langt i hvert fall, som har rettet seg mot psykisk helse i toppidrett, har jo fokusert veldig mye på psykiske plager. Og det kan man undersøke ved å sende ut selvrapporteringsskjemaer,
og får da et bilde på symptomtrykk. Man kan få et bilde på symptomtrykk innenfor depresjon og depressive lidelser, eller angstlidelser, eller spiseforstyrrelser, eller hva det enn måtte være, men uten at det dermed sier noe om, om utøveren har faktiske psykiske lidelser. For da må man gjøre et mer klinisk intervju, som også da ser nærmere på funksjonsnivå, hvordan disse symptomene påvirker den enkelte i hverdagen. Så psykiske plager kan være utfordrende og plagsomme, men psykiske lidelser er på en måte en helt annen dybde. Da er det nok symptomer til at det på en måte får en, kan du si, får en diagnose, og det vil også gå utover funksjonsnivå på en betydelig måte, som gjør at både livskvaliteten og gleden i hverdagen blir berørt. Ikke sant? Og derfor er det viktig å understreke at selv om man da kan for eksempel se undersøkelser som viser at 20% av norske fotballspillere for eksempel har symptomer på depresjon, så er det ikke dermed sagt at så mange har en faktisk depressiv lidelse, og at tallet for psykiske lidelser kan være betydelig lavere enn tallet for psykiske plager. Derfor tenker jeg at det er et viktig skille, og det er også viktig å være klar over når vi leser om disse ulike undersøkelsene som er gjort i toppidretten. Ikke sant? Og så er det, som du for så vidt har vært inne på også, at det å normalisere også, at det å ha plager, da, ikke sant? Det er en del av livet også for toppidrettsutøvere. Ja, definitivt. Og toppidretten er jo veldig, altså det er jo mye følelser i toppidretten. Den enorme gleden og tilfredsstillelsen når du tar et OL- eller VM-gull, men også den store frustrasjonen og nedstemtheten, kanskje etter at du har bommet på et avgjørende straffespark, eller gjort noen andre tabber, eller gjort en dårlig prestasjon. Så det er klart at det å være klar over at man kan oppleve mange av disse, kan du si, ulike følelsesmessige reaksjoner uten at det er noe sykelig i det, det tror jeg er viktig. Livet byr også på motgang, livet kan også være tøft og vanskelig innimellom, og det kan det også være for en toppidrettsutøver, uten at vi skal sykeliggjøre det på noe vis. Ikke sant? Og så tror jeg da samtidig at det er viktig også å anerkjenne at det å, kan du si, bare for å bruke det litt sånn i hermetegn, og ha psykiske plager, også kan være vanskelig for en toppidrettsutøver, men det er ikke dermed sagt at man har en psykisk lidelse. Ja, for er det litt sånn, eller vil du si det, at det er litt sånn generelt i samfunnet at vi har fått et litt mer sånn psykologisert språk, sånn at vi snakker som vi har en diagnose annenhver dag, holdt jeg på å si alle sammen, eller det var kanskje litt drøyt da, men ikke sant, vi kan si at nå er jeg deprimert, ikke sant, eller nå kjente jeg på angst og så videre, og at det også liksom gjør noe med oss, at vi liksom tror at vi kanskje også, altså vi skal ikke undervurdere det å ha psykiske plager som du sier, men at vi også gjennom språket man nesten gjør oss litt sånn sykere enn det vi egentlig er? At det er mer normalt, da? Ja, mange vil nok hevde det, ikke sant? Vi bruker jo ofte ord som jeg er deppa, eller jeg har angst, eller uten at vi egentlig legger noe særlig mer i det, og det er klart at det å være nedstemt, å være neffer, å være leise, er ikke det, er langt ifra det samme som å være deprimert. Det å være litt redd og urolig og nervøs før en konkurranse, er ikke det samme som å ha en angstlidelse. Så det kan jo være noe i det du sier, at gjennom det språket vi bruker, så blir det en form for psykologisering av kan du si, hverdagen, som ikke nødvendigvis er bare bra. Da. Og så kan det også være det at det å sette mer fokus på det, gjør at folk også da lettere tør å be om hjelp hvis de trenger det. Men jeg tror det er en hårfin balansegang der, som noen ganger kan føre til at folk kanskje tenker at de er syke, når det egentlig bare er helt normale reaksjoner de har på livets, kan du si, motsetningsfylte hverdag innimellom. Ikke sant? Men du, vi har jo snakket om mental helse også, og det er jo det vi snakker om nå da. Kan ikke du si litt mer, hva legger du liksom i begrepet mental helse? Hva er det egentlig, hvis du skulle... Ja, det er det mange forskjellige definisjoner på, og det er klart det at det som kanskje er viktig å understreke, at god mental helse handler om noe mer enn bare fravær av psykisk uhelse. Og det også da å oppleve en hverdag som er meningsfull, hvor du har en viss grad av autonomi, gode relasjoner, det er også sånne ting som på en måte er viktige for å ha god mental helse. Og det å få lov å kunne bidra på ulike områder, enten det er innenfor idretten eller på andre arenaer, er også viktig for å ha god mental helse.
Så det er ikke gitt at du har en god mental helse, selv om du da har fravær av psykiske lidelser. Men det er klart det at hvis du da i tillegg har psykiske lidelser og også opplever livet som lite meningsfylt, så kan hverdagen være tråd. Hva tenker du om dette med teknologi, altså, eller sosiale medier, da, all den tiden også utøvere er på sosiale medier og sånn som sammenligner seg med andre, da, og i det hele tatt bruke mye tid på den type ting? Har du noen tanker rundt hvordan det kan påvirke også den mentale helsa? Ja, det vet man at det å kanskje da å se eller få tilbakemeldinger om seg selv via disse ulike kanalene som finnes på de sosiale mediene. Det kan være tøft for mange, kanskje særlig for yngre utøvere, men også for enkelte toppidrettsutøvere. For det er klart at på disse ulike sosiale mediene så er det lite nyansert. Folk skriver ofte i caps lock, og det kan ofte være veldig sånne direkte tilbakemeldinger som ikke nødvendigvis er pakket inn i noen nyanser. Og det er klart at for enkelte kan det være tøft å få tilbakemelding på den måten. Og derfor tror jeg det er viktig at man også, som, både som ung utøver, men også som toppidrettsutøver, tar en liten sånn runde med seg selv og tenker litt igjennom i hvilken grad skal jeg la disse kommentarene som kommer på sosiale medier få lov å definere hvem jeg er og hvordan jeg presterer, og i hvilken grad skal jeg bruke alt for mye av tiden min inne der. Gir det meg energi? Er det nyttig for meg? Vil det være bedre å bruke tiden sin på andre ting enn å oppsøke alt det som eventuelt står skrevet om meg på ulike sosiale plattformer? For det er ganske nådeløse på godt og vondt, noen av disse kommentarene. Og det ja, som, veldig, veldig nådeløst, og som sagt, nyansene mangler jo fullstendig, ja. og veldig mange også skriver med caps lock hele tiden, og det er klart at da er det viktig å huske på at dette her sier kanskje mer om avsenderen enn det gjør om deg som utøver. Men du, med tanke på de store oppturene, da, forhåpentligvis også nedturene som man har gjennom en idrettskarriere, og det å liksom takle det å komme hele, håper jeg, helskinnet gjennom en idrettskarriere, det hørtes jo kanskje litt negativt ut, for det er jo vanvittig mye positivt med det, men det gjør jo at utøvere har en sånn robusthet med seg også i livet videre, vil du ikke si det? Så mange andre kanskje ikke har, da, sånn i... Ja, definitivt. Jeg tenker at det å være, eller ha erfart det å være toppidrettsutøver gir deg en veldig sånn realkompetanse på mange områder, både med hensyn til det å jobbe målrettet mot mål du setter deg, med hensyn til det å håndtere motgang og utfordringer underveis, med hensyn til det å løfte fram, kan du si, gode prestasjonsmiljøer og jobbe med kulturen i et lag og så videre. Så jeg tenker at det å ha vært toppidrettsutøver kan gi deg mange, mange gode erfaringer som du kan også benytte på andre arenaer. Og så er det viktig å understreke at det kan jo også folk som har andre erfaringer enn det å være toppidrettsutøver. Så det er ikke det at toppidretten er noe unikt der, men det er en av de arenaene som kan gi deg fine erfaringer som du også kan bruke på andre områder av livet ditt. Og så er det jo viktig å understreke da, det som du også antyder, at toppidretten er jo først og fremst et bra sted å være, og gir jo både den enkelte og også andre som ser på dette har masse gode opplevelser, men så vet vi også at det kan være tøft i perioder, og da gjelder det å ha et apparat som kan bistå de som trenger det, og at man også da legger opp til en kultur som ivaretar den enkelte og toppidrettsmiljøet på en best mulig måte. Da. Du, hva slags metode, eller er det noen metoder når du jobber med utøvere da? Kan du si noe om liksom, hvordan du jobber liksom, generelt, kanskje på tvers av utfordringer? Ja, for min del, altså, det er mange ulike metoder du kan bruke, og det er litt avhengig av hvilken problemstilling og hvilket område man ønsker å jobbe med. Men jeg ser for min del, jeg er veldig, kall det gjerne, kognitivt orientert. Jeg jobber etter kognitive prinsipper i bred forstand, og bruker mye den tilnærmingen. Og det handler mye om å på en måte synliggjøre overfor utøveren hvordan tanker og følelser og handlinger, det vil si idretten, vil jo ofte si prestasjon, kan henge litt sammen, og hvordan vi kan håndtere ulike typer handlinger og følelser,
som kan skape et visst ubehag eller være begrensende for prestasjon, hvis vi nå tenker i en mer prestasjonsrettet setting. Så det er en tilnærming som jeg for egen del både har gode erfaringer med, og som jeg ser nytter. Men da i vi forstand, og det er jo ulike, kan du si, tilnærminger også innenfor den kognitive tradisjonen. Det kan være alt fra tradisjonell kognitiv tilnærming til mer metakognitiv tilnærming, og vi ser også at en tilnærming som har forkortelsen ACT, som står for aksept- og forpliktelsestilnærming, har blitt veldig gjeldende innenfor for idretten internasjonalt, også nå i Norge. Ja, kan du si litt mer om den siste ACT-tilnærmingen? Ja, det handler mye om det vi var inne om tidligere, dette her med å ha fokus på verdier. Det er viktig. Hva er viktige verdier for deg som toppidrettsutøver? Hvordan vil du at denne hverdagen som toppidrettsutøver skal være? Så den fokuserer mye på verdier. Den fokuserer også mye på dette her med forpliktende handlinger. Altså hvis dette er viktige verdier for deg, hva vil da være handlinger som er i tråd med de verdiene? Og den fokuserer også mye på dette her med å være til stede i nuet. Altså det å være oppmerksom på det som skjer her og nå, og ikke nødvendigvis da sette i gang med for mye grublerier som retter seg mot fortid, eller bekymringer som retter seg mot fremtiden. Og i tillegg så er det viktig at man også da jobber med å få et litt sånt lekent forhold, for å bruke det begrepet, til sine egne tanker, og at man ikke tar alle sine tanker så veldig seriøst, men klarer å distansere seg eller koble seg litt fra disse tankene, uten at de skal få lov å bestemme de handlingene jeg velger. Spennende. Du, en annen ting jeg også har lurt litt på, det er jo dette med overgangen til ny karriere. Vi jobber jo med en del utøvere med akkurat den overgangen. Og det er liksom definert som en liksom krevende overgangsfase, som jo du vet alt om, i en idrettsutøvers karriere. Men hva vil du si er liksom spesielt viktig å tenke på i en sånn overgangsfase fra idretten til livet videre? Jeg tror det er et sånt ord som på en måte i hvert fall i min verden ofte går gjennom da, og det er dette med identitet. Som vi var inne på tidligere, så vet vi det at veldig mange toppidrettsutøvere har veldig mye av sin identitet rundt det å være toppidrettsutøver, og da den dagen du velger eller er nødt til å gi deg, så kan det jo da noen ganger oppleves ganske tomt. Så det å være klar over at det kan være en utfordring, og det å bygge opp da en ny identitet, enten det da handler om å bli student eller begynne jobb eller hva det enn måtte være, det tror jeg er en sånn viktig kan du si problemstilling å være klar over når man skal jobbe med utøvere som er i denne overgangsfasen. Så identitet står igjen, i hvert fall for meg, som et viktig begrep i så henseende. Og så sa du jo litt om hvordan du på en måte kan bygge den identiteten, men kan du si enda litt mer om det? Og hvordan kan du kanskje, når tenker du det er lurt å begynne å tenke på overgangen til ny karriere? Går det an å stille et sånt spørsmål? Nei, altså det trenger man ikke nødvendigvis å tenke på så tidlig, men det handler litt mer om det vi var inne på i stad, at hva skal min toppidrettshverdag handle om, og hvem er jeg oppe i dette her? Og det da å være klar over at jeg er mer enn bare toppidrettsutøveren, jeg er kanskje broren, søsteren, kjæresten, datteren, sønnen, vennen, og i tillegg kanskje også studenten eller arbeidstakeren noen ganger, og det å løfte fram litt disse andre tingene, men kanskje også da også utfordre utøveren på hvilke erfaringer på godt og vondt er det du kan ta med deg fra toppidretten som du nå kan bruke litt mer over på andre arenaer, tenker jeg også er viktig i denne sammenhengen. Da. Ikke sant? For deg som vi har vært inne på, det er jo en del realkompetanse, overførbar kompetanse å ta med seg fra en idrettskarriere til livet videre. Ja, definitivt. Og det tenker jeg at det er viktig at man da klarer å synliggjøre overfor utøveren, sånn at de da, kan du si, bytter arena med en forvisshet om at de har med seg noen erfaringer som også kan nyttiggjøres på den nye arenaen de da søker til. Og så har vi jo sett en del oppslag i medier på utøvere som har syntes denne overgangen har vært spesielt vanskelig, men det er vel også sånn at for veldig mange utøvere så går dette veldig fint. Man trenger kanskje bare litt tid, eller hva er din erfaring? Det er min erfaring er det du er inne på der, at man trenger gjerne litt tid. Det kan både gå 1 og 2 år før man har klart å reorientere seg.
Og så skal vi ikke underslå det at dette kan være en krevende fase for mange, men for å, også for en del så går jo dette her relativt greit. Mm. Men det å da kjenne på litt tomhet, usikkerhet, frustrasjon, mening og så videre, eller manglende mening er kanskje mer riktig å si, altså det tenker jeg at det er helt innenfor, og ikke nødvendigvis noe uvanlig i det da. Ikke sant? Og det tenker jeg er viktig å gjøre utøveren klar over. Ja, så ikke det blir noe man frykter, men at man tar det på alvor selvfølgelig, men at man ikke liksom begynner å stresse rundt det. Nei, ikke sant? Og at man også tenker at dette her kommer til å gå over. Mm. Ikke sant? Dette kommer til å gå over, og at det tar litt tid å reorientere seg. Mm. Men du, når du var inne på dette med verdier, ikke sant, og det å få utøvere til å bli mer bevisst på hvordan knytte hverdagen opp mot verdiene sine og hva som er viktig for en, ikke sant, har du sett noen sammenheng mellom at de som gjør det gjennom en karriere, en aktiv karriere, også bruker det da i livet videre? At det kan være et verktøy man har med seg også for å gjøre mening, eller finne mening da, finne ny mening kanskje i livet videre? Ja, definitivt, og så vil jeg understreke at det er noe mer erfaringsbasert enn forskningsbasert det jeg sier nå, men jeg tror nok at de som da har det litt sånn solide fundamentet og er litt sånn opptatt av liksom, hva skal da dette livet er en del av handle om, ikke sant? Vi har en sånn røffelig en 850 000 timer til rådighet fra vi blir født til vi går i grava, og liksom, hva skal disse timene bestå av? Og de som har et litt sånn bevisst forhold til det, og klarer å leve, eller ha en hverdag som ikke bare er basert på målsetninger, men også på verdiene sine, det tror jeg også da kan være litt mer robust da, når disse ulike krevende overgangene kommer. Og så er det jo ikke å forvente da at en 16, 17, 18-åring skal ha et like bevisst forhold til dette her, og da kan det hende at vi også bruker andre ord og en litt annen språkbruk for å prøve å løfte fram disse problemstillingene. Men veldig interessant at du setter fokus på det. Jeg tenkte på en annen ting, og det er at det er jo en del utøvere som virkelig digger det der adrenalinkicket, ikke sant? Og for en del utøvere også så er det jo masse publikum, og man får jo, ikke sant, det trøkket. Er det en sånn ekstra ting man skal være oppmerksom på i overgangen til livet videre? Altså hvis man liksom er litt sånn avhengig av det der adrenalinkicket, det kan du kanskje si at alle toppidrettsutøvere er, men noen er det kanskje enda mer enn andre? Ja, og så er det nok en utfordring knyttet til det som du antyder, at det er nok kanskje få ting som kan erstatte det kicket. Mm. Ikke sant? Jeg så en film en gang som heter The Price of Gold, det var en svensk dokumentar hvor blant annet Susanne Kaller, en friidrettsløperen, var med. Og hun sa jo det på slutten av filmen, uten at jeg skal spoile den på noe vis, at det er, liksom, det er ingenting som kan erstatte det trøkket når du går inn på en fullsatt friidrettsstadion og kjenner liksom jubelen og atmosfæren fra publikum. Mm. Og det er klart, for de da som hvor det er en sånn viktig greie med idretten, så kan det jo bli veldig tomt etterpå. Og enkelte da søker jo andre arenaer hvor du kan få noe av den samme spenningen, og det er jo ikke så lett å få, men det kan jo være alltid fra gambling til rus også, som er mer kanskje dysfunksjonelle arenaer å søke til. Men det vet vi jo at enkelte utøvere kan få problemer med det etter endt karriere, og en av grunnene til det kan jo være fordi at de da søker etter noe som kan gi en tilsvarende kick eller spenning. Ikke sant? Hva kan du bytte rusen og gamblingen med? Altså, når du ikke lenger skal være en utøver, og trenger det der... Ja, det skulle jeg gjerne hatt et godt svar på, men jeg tenker at da handler det kanskje mer om å tenke liksom, hvordan kan jeg nå leve eller ha en ordentlig hverdag uten det kicket, uten det jubelbrølet fra publikum. Så jeg tror at det er en viktig bit da. Og så pleier jeg å si litt sånn flåsete, men samtidig litt på alvor, at heldigvis så har vi også Mesternes Mester og Farmen Kjendis og Skal vi danse og så videre, som utøverne kan få anledning til å være med på, og få lov å skinne litt ekstra en periode. Og for mange så tror jeg det også da kan være en god opplevelse med hensyn til det å få et lite smak av toppidrett og tidligere kollegaer igjen. Gode råd der, altså, på slutten. Ja, kanskje, kanskje. Ja. Det ligger kanskje ikke for alle, men jeg tenker at det har en god effekt også på en mental helse i enkelte tilfeller, akkurat de programmene.
Så Tom Enning, før vi avslutter, kan ikke du bare oppsummere litt hva du tenker viktig i forhold til mental helse for toppidrettsutøvere? Det ene at jeg tenker at det viktig at utøverne tar en liten runde med seg selv og tenker gjennom hva skal denne toppidrettshverdagen for meg handle om? Hva viktig for meg, og hva skal den handle om for min del? Og hvordan kan jeg gjøre den bærekraftig? Det den ene biten. Den andre tingen jeg tenker viktig å understreke at det å kjenne på psykiske plager innimellom, det å ha kjipe følelser og vonde tanker, det helt normalt når livet butter imot. Og da det godt å ha noen å lene seg litt på, enten det da en foreldre, eller en lagkammerat, eller en god venninne, uten at man nødvendigvis trenger å gå til en fagperson av den grunn. Men det på en måte livets berg- og dalbane noen ganger. Og så det en sånn siste ting som jeg tenker viktig, og det handler om å ikke være redd for å be om hjelp hvis du tenker at du trenger det. Det kan være vanskelig noen ganger å gi uttrykk for svakhet, hvis vi skal kalle det det, men det da å faktisk be om hjelp i et miljø som kan være ganske hypermaskulint, det kan være avgjørende for at du kommer på kan du si, godt i vater igjen. Så det også tenker jeg viktig, at man også da bygger opp det prestasjonsmiljø, hvor det helt legitimt å be om den hjelpen. Det var kloke avslutningsord der fra deg, Tom Enning. Da takker jeg for at du tok deg tid til å komme og snakke med oss. Tusen takk. Bare hyggelig.